5 i skjold igjen. 1 HP. De har stått der halve matchen på toppen. Og se på den sirkelen der. Hæ? Dagen har endelig kommet, folkens. Etter årevis med å få det her til, så har dagen endelig kommet. Til ære for alle dere som ser på mine videoer og abonnerer på kanalen, så lanserer jeg eget merch til ære for dere. Så her har jeg på meg en Stormen hoodie. Det finnes også genser, longsleeve og t-skjorte, og hvor fett er ikke det? Men ikke bare det. Ikke nok med en lansering av Stormen Merchen, men det kommer også til å komme ut en ny serie på kanalen hver eneste fredag, nemlig Fredagsduoen. Navnet, det forklarer seg vel litt rann selv, men jeg ønsker da at dere, Stormen, skal ha en mulighet til å få game med meg. Det trenger ikke å være Fredagsduoen, det kan være Fredagstrioen, og det kan være for eksempel Fredagsskoden. Så hvis du har lyst til å game med meg, alt det du gjør er å gå øverst i beskrivelsen. Der finner du en link til Instagramen min. Følg meg på Instagram, og så skriver du en direktemelding til meg på hvor gammel du er, og hvor lenge du har gamet Fortnite. Og selvfølgelig, legg meg til på Snapchat. Det er store muligheter for at det kommer giveaways i fremtiden, så da er det kjempeviktig at du følger meg på de sosiale mediene. Så første episode er med lillebroren min, Brede. Hjertelig velkommen alle sammen til en ny serie på kanalen, og tusen hjertelig takk. Stormen, jeg gleder meg utrolig masse til å se dere bruke merchen. Og husk å tagge meg på Instagram og se meg en snap. Ok, men da er vi i alle fall inne i matchen, Brede. Brede, det har skjedd noe i Loot Lake. Sjekkerer du det? Let's go! Rett Loot Lake. Nydelig. Det var egentlig du skulle få lov til å bestemme, men ja, da ble det lutlikt da. Hva i alle dager her for noe? Det er jo, det ser ut som kanaler jo. Underjordiske kanaler. Ja, men i alle dager da, her var det ikke mye folk altså. Jeg fikk en sånn infantry shit, eller sånn, hva kan man kalle det? Det er legendary. Nei, det der gamle våpenet. Det ligger en warning machine der, den er noe bra på den der? Heavy AK. Oi. Den er heavy AK, og han ja, dette er allerede. Jeg prøver å bevege meg bort på dem. Nei, ja. Å, du! Å, nydelig, nydelig, nydelig. Jeg trodde det var en annen kiss jeg som var over meg. Heavy AK og MP5. Å, over da! Hitta fikk faen i 2 ganger. Vent da, jeg må få tak i MP5-en. Han har spottet meg, så han har spottet meg. Vent da, vent da. 38. Engage, engage. Jeg gir ikke. Jeg hittet han 27. Tok igjen. Bak deg. Hittet han 20. Åh, steike. Jeg burde kanskje ikke engage. I det hele tatt. Fy flate, her var det action da. Det er kult å se. Det er fett. Har du shotgun? Har du shotgun? Det opplever du ikke i matcha. Bare du lo. Oi. Kan jeg få Tilly? Sånn da, nydelig. Fy flate, du gjør fyret fremover da. Jeg så den, ja, den er i midten, den er i midten da. Den er i midten, ja. Jeg kan jo ikke bruke det bulletroppen på det riflet her, så jeg aner jo ikke egentlig på hvordan man gjør det her. You have a very bad aim. Yes, you have a very bad aim with the bulletrop. 32, 64. Ah, du, oi fy flate, han traff meg nesten med sniperen da. Det der var skummelt. Han ble snippa, og du tok igjen. Nydelig. Fy flate. Det er 6 minus her. Det er herlig å se det, du er dyktig. Det er 2 medkits her. Nydelig. Nei, jeg kommer. Jeg dropper den der riflet her, altså den var helt brukelig sånn. Eller var jo ikke brukelig, han skadet ganske bra egentlig, men I don't want it. Åh, Tor og ja, det kommer. Tok ta. Jeg kommer. Nice. Jeg kjøpte denne. Han er andre her. Han er uten da. Tok igjen. Ja da. Du trappet den andre så, eller? Ja. Du trappet den andre, det var sykt da. Så han bare hoppet rett ned og skulle prøve å ta deg, men så hoppet han rett ned i trappen i stedet for. Det var dritlættis. Det var morsomt å ha lute litt da, men det er liksom ikke så veldig mye mats der. Og spillene som kommer derifra får ikke takke så mye mats. Brede, kjem folket nå, kjem folket nå, kjem folket. Jeg må ta tanke på den. Fram. Jeg nøyde ut. Hvor er personene? Jeg fant nye våpenet. Dem her. 41. Ok. Jeg må bare stille seg på toppen da. 5 nå. Nå skal jeg bruke dem her, fornuftig. Ja, det var veldig fornuftig. Trapp da! Ja, sorry. Jeg kan seriøst ikke bruke det nyåpne oss. Ja, du, jeg hører det. Jeg dømmer jo, vet du. Kan du bruke stinken din? Kom igjen, boy! Bygge seg opp. Ja, han har taget. Skyt ned, bror. Traff den en gang. Kommer opp! Åh! Har du den? 38. Kom igjen da. Der da. Nei, Brede. Hvor er du? Her trøggen. Jeg kan ta den. Men jeg må ta rebootet. Jeg skal bare ta den først, og så kommer jeg med en gang etterpå. Det der er imot kirken. Og den nærmeste? Ja, nydelig. Da kan jeg ta den. Jeg har glider, men det er liksom det problemet her, at jeg har liksom ikke det våpnet da. Jeg kan ta med minus, liksom. Eller vil jeg ha et våpen? Ja, bare gjør det. Ok, da gjør jeg det. Kom igjen. Jeg får 100 mats, da. Ja, det gjør du, men det er en god del mats og ting og sånn stash her, da. Det er det. Kom igjen. Du skal klare det, Brede. Vi skal klare det her. Ja, da. Å, det her er søyt. Jeg er søyt, ass. Skal jeg den gul opp i YouTube? Herlig. Jeg hjelper deg. Det er en AR inne i midten der, her er det sniper. Det er masse stasj her. Ja, sona. Kom hit, Brede, kom hit. Ja, sona kommer. Jeg bare tar med minisokken. Gjør det, her er shotgun. Ta den. Let's go. Det folk over oss til meg. Det er ut. Au. Det var en spiller her, men jeg burde skytte på. Vil jeg det? Ja, jeg skytter. What? Hva sa? Hva? Ja, binding. Ikke makt! Jeg kommer inn. Ta den, du har den. Ta den. Jeg hadde ikke. Jeg hadde gømt det der. Han kommer bak deg. Det var syk på oss, ass. Å, fy flate. Det var... Du helt på død. Det gjorde jeg. Absolutt. Vi må bare skynde oss på det. Vi har egentlig ganske dårlig tid. Jeg må bare reloade da. Jeg hadde seriøst ikke... Hitta den ned 24. Hitta den 35. Opp og ned. Hitta den 22. Oi, jeg har ikke ARM her. 138. Oi! Jeg har ikke mats engang. Nei! Det er bra. Blybuttene borti der, da. Sorry for å se, Brede, men det ser helt mørkt ut, ass, for nå brukte jeg nettopp den veien. Og så er han bak meg også. Du kan ta veien min, men du... liksom... sjansen er liten. Nei, hvorfor... alle dager. Ja, ok. Det er fair. Helt fair. Du kan... Nei, Fredrik. Du kan edite med, så kan du springe bak her. Shot det, ta for det en gang. Så du kan edite ned, så springer du til andre siden ned bak fjellet. Da har de ikke sjanse til skyld. Ja, men det... Skjedde der, vet du. Chicky. Jeg skulle ha noen sånne eksplosive greier, ass. Det er noe du kan dele, vet du. For de tar flytropper. Der kom den. Nice. What? Det der er jo så kjedelig da. Det her er jo så kjedelig. Hvor mange kills hadde du? Jeg hadde 6 kills, men det her er jo så kjedelig. Jeg hadde 5. Det fikk den beste starten da. Ok, men jeg er klar på det. Jeg tar landet. Du lander ikke midten vel, lander vel her. Nice. Eller kanskje her. Eller ikke. Takk. Det var jo ikke noe av våpen her jo. Yes, det tok en. Ah, det er vekk, kompis. Jeg fikk våpenet. Ikke. Hello, Oli. Nice, ærlig. Jeg bare ventet på den, nesten. Nice, nok han. Jeg tok den ut. Teammaten er på taket med blue. Ok, da bør du kanskje ikke ut så veldig mye med han. Jeg er faktisk low. Kom igjen, treff. Nydelig. Treff du? 13. Fikk jo mye bra stash også. Det var bare en banan. Ok, herlig. Det er bandasjen her som kan ta deg. Jeg ville ha sniper rifle, Brede. Du har det, du. Han kommer rett ved siden av meg. Han er oppe på toppen her. Oppe på toppen, ok. Jeg tror ikke på andre forstånd til luta. Du kan få litt av denne matsen med, hvis du ser den hit. Brede! Her da, kom igjen. Her, ta her. Du vet, you get the best brother in the whole world. Sammen? Ha, det var gutter der, jeg kan ikke snakke den. Hvor er den? Han er rett foran oss. Ohoho! Brede, inn fyr og flamma. Fy flata, han har pisset her på. Han har ikke en sjans. Han har fått back da. Ja. Ta den. Ta det du har lyst på, Ta det du har lyst på. Altså, vi har to veldig viktige faktorer som spiller godt inn her av deg. Det ene, det er Loot Lake, en fin plass å være på. Det sitter noen 2 stykker, og det som utgjør det hele, er egentlig samarbeidet. Vårt samhold på hvordan vi samarbeider på det her. Åh, trafikk han her. What? Der da, er det skummelen her, altså, det er jo skummel. Herregud, han var alene da. Han der var seriøst skummel, ass. Ok, skal vi se om han er noe bra da. Nei, jeg kjente som han er noe bra, ass. Kjent ut det, Åh, det var nærmere. Hvordan headshot er ikke der? Where a minute? Betegge hardt. Hittet 30, hittet 24. Jeg prøver å se. Nei, jeg må drit nå. Hvor er den? Jeg står her. Jeg skal ta finne. Kom igjen da. sjukt långt. Han kan ikke forstå sånn her. Nei. Jeg traff en så... Åh... Ja da. Yes! Uff, hvor er det? Jeg er under der, ikke? Det er kortet. Ok, den her, Fredrik. Du har lånt den, ja? Det tar jeg sikkert. Det er altså innen sirkelen. Ja, men du bør ta launchpadden, for jeg bør hente tingene mine. Det bør du gjøre, absolutt. Du bør ta launchpadden. Det har jeg, vet. Sånn. Du må skynde meg å ta den så fort jeg overhodet kan. Så kan du ta tilbake med en gang etterpå. Kom igjen! Kom igjen! Men Brede, det var jævlig bra fight da. Kjempebra. Du fikk distrahert dem. Jeg skadet dem masse. Jeg er kjempebra spilt. Du spilte kjempebra. Jeg vet ikke, vi må ta oss ikke i Hargland. Vi må ta og gjøre det. Jeg har ikke lyst til å gå under noen fjell og sånn her, for da kan det komme folk over oss, og da er vi egentlig i skytten. Da er vi dritten. Folk foran oss på hoverboard. Ja, jeg så det. Det er gutta boys, det. Altså, det der er de hardeste gangsterne fra Tilly Tower til der. Du finner ikke hardere gangsterne enn dere for kammer, ass. Drepen. Nydelig. Ta matsa. Nei, what? Kan jeg drite med den sniper-greiene deres, eller? Kan jeg være så slutt til å snipe meg? Please! Ok. Ah, det er fra toppen! Det var toppen, ja. Ok, men da blir det litt utfordrende, vet du. Jeg fant igjen. Har en kis her, Brede. Nei, men søren da. Jeg trenger minusen, jeg droppet bort det. Tok du den? Åh, det er... Nuses. Det er en kis inni bygningen der, fortsatt. Kjem ut. Jeg tagget for 115 allerede. Kom her. Han er langt oppe i hilen der. Vent da, spille og tatt med veggen her. Jeg tar den. Jeg kommer til å komme ned. Jeg må sikkert noen gliders eller sånn. Jeg hater den der. Brede! Åh, de er på toppen, men de er sitrene på toppen der. De er sitrene, de haser vekk der. Fredrik, den på meg! Ja, men jeg blir skjøttet på dem bakfra. Ja, men de har slurp og sånt. Wow, virkelig, ja. Lokk og teammeten! Ett opp igjen. Brede. Hvor er den? Er du inne her? Nei. Jeg hadde medkit. Jeg har ett opp igjen. Jeg kan ikke gå inn i sirkelen. Jeg kan ikke nærme sirkelen i hele tatt. Der da. Nice. Fredrik, sona. Bare bry deg om sona. Sånn. Og så er de på toppen her, og de slutt. Kan ikke noen ta med ut, sånn helt seriøst, liksom. Det var ikke noen medsanere, vet du. Er det bål? Nei. Nice. Det ligger soppa nede i skogen der. Tona! Ikke tas oppe! Kom! Jeg var egentlig inne i zonen her, ass. For å være helt ærlig. Men jeg skjønner ikke, det er tre spillene, det er meg og så er de treene der. Og så, se på sirkelen der! Se på sirkelen der! Og så, fem i skjold igjen, ett håpe, de har stått der, halve match på toppen, og se på den sirkelen der! Hæ? Hæ? Kødder du med trynet mitt? Du må gå om 19 sekunder, 18 seconds. Du er så farlig. Du er farlig. Jeg bruker opp alle matsene for det tullet her, jeg. Der, ja. Farme litt nå. Ja, jeg skal farme. Det er du mot to, og de ser oppå deg. Og du har et snacksåpe. Ja, der vet du, der skjedde det. Han stod på kanten der, Jorden. Tenk kanskje du tar ut de svære skyfarmen der, det kan han hjelpe med. Jeg fikk 8 kills, men skje på det der da. Altså 2 slurp, 6 minis. Jeg har ikke sjans. Jeg har ikke sjans i det hele tatt. Fy flate, men seriøst for en match, ass. For noen match. Det har vært helt sjukt. Men i alle fall, tusen takk for å stoppe videoen til å legge en stor tommel opp til en alene kommentar i kommentarfeltet. Følg meg på Instagram og Snapchat, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Det har vært Fredagsduoen. Ha det bra.